Her kommer noen stikkord om programkonsulentens rolle og oppgaver. Programkonsulenten har ansvaret for programideen. Programmene handler om hva slags konsert man ønsker, hva slags konsept man ønsker å produsere. F.eks. en kirkekonsert er en programidé. Da er det en konsert i en kirke, og da bør jo repertoaret også være kirkelig, f.eks. Eller en julekonsert er jo også en programidé. Da bør jo repertoaret ha noe med julen å gjøre. Og så videre. En vårkonsert er også en programidé. Og da bør man ha en idé om hva slags repertoar, om det er repertoar som skal handle om våren, eller om det er lett repertoar, eller om hva det er. En kafékonsert er også en programidé. Da handler det om å være på kafé, spise mat og lytte på musikk. Så da bør man da spille musikk som passer på en kafé. Det kan være så mye rart. Man kan også ha ideer om hvordan man vil gjennomføre på andre måter. Om man har altså en revy er f.eks. en programidé. Da har man sketsjer mellom sangene. Eller mellom innslagene. Eller mellom musikkene. Så er det ja, programinnhold er også da programkonsulenten sin oppgave. Og det programinnholdet blir da til ved brainstorming, innsamling av materiale. Og på skolen hos oss så er det jo også da man henger opp en plakat. Her står det litt i programheftet om hvordan man kan ta inn innsamling av ideer. Altså kunstneriske betraktninger rundt konsertens helhet. F.eks. repertoar som skal velges ut, må passe inn i konsertens helhet. Repertoar som ikke passer inn i programideen eller på en annen måte faller utenfor, kan bli strøket. Da er det rammer for programvalg. Eierne har gjerne vedtatt visse rammer for programvalg som programkonsulenten må ta hensyn til. I skolesammenheng vil alltid ha som en rammefaktor at skolen er ansvarlig for at elevene kan bruke aktiviteten, også konserter som øvinger som kan bidra til at man utvikler kompetansen beskrevet i læreplanene. F.eks. Ceremony of Carols er veldig bra å bruke på kirkekonserten, for da kan man bruke det i korfaget, f.eks. Musikalske hensyn. Utøverne er i stand til å mestre stoffet på en god nok måte. Programinnslag som ikke er godt nok innøvd eller virker useriøse, bør bli strøket av programmet. Man bør kvalitetssikre sånne prosesser i samarbeid med lærerne. Altså, og sånn at ikke noen av elever havner i en pinlig situasjon på scenen. Men det må foregå noe varsomt og anstendig i forhold til dem som blir strøket. Da kan man se eksempler på en sånn repertoarplakat. Det finner man da i det kompendiet som jeg viser her. Programrekkefølge. Det er også programkonsulenten sin oppgave. Og i programheftet står det hva man bør huske på når man skal lage en rekkefølge. Og det tror jeg vi ikke går inn på her, men vi kan jo se litt kort. Unngå for lange sceneskift mellom hvert innslag. Samle innslag som kan benytte samme utstyr. Forsøk å unngå for mange langvarige entreer og sortier. Altså entreer er innganger og utganger. Ta litt tid å få plass til et kor. Derfor bør de få mer enn ett innslag når de først er på scenen. Så sånn sett så er det jo lurt, tror jeg, å kjøre hele Ceremony of Carols i én. Publikum er mest konsentrert den første halvtimen av konserten. Den kan den mest krevende musikken spilles. Så er det lurt å tenke når konsentrasjonen avtar for publikum, må man sette inn ulike forsterkere. F.eks. tenk progresjon og høydepunkter. Og det er også greit å vurdere lydstyrken på innslagene, sånn at den ikke setter det rockestykket og blokkfløyte rett mot hverandre sånn uten videre. Iallfall tenker gjennom det. Og gjerne å tenke på musikkens grunnleggende karakter, sånn at den ikke har masse stykker med samme tempo etter hverandre, f.eks. Ja. Der står det også litt om her. Vi kan gå tilbake til Ja, det var litt om rekkefølge. Regiplan. Skal vi se
Jo. Regiplanen tar utgangspunkt i programdokumentet, da. Altså et programdokument det er en renskrevet utgave av den der repertoarplakaten. Og regiplanen, der har du med utøvere, publikum ankommer f.eks., verktittel, komponist, tid, vanlig lys litt dempet og taklys av. Så kommer noen inn og ønsker velkommen, og her står det litt om hva du skal si. Og koret går inn i posisjon. Her ser vi at musikklinjekoret på Stange oppførte 'Ceremony of Carols' i 2008, tror jeg. Ja. Så her ser vi hvordan den kan lages. Lag gjerne en detaljert instruks til scenearbeiderne. Det kan spare tid. Sånn er den. Den finner vi også i det heftet kompendiet. Jeps. Og så er det scenografiplan, da. Det er en tegning av scenen med alle instrumentene på. Som sparer plass når vi skal rydde. Den kan se ut som en tegning sånn. Dette er fra en oppsetning på Stange med trapper på hver side osv. Trommesett i midten. Her har vi en kirkekonsert, tenker jeg. Her er benkene på kirkekonserten. Dirigenten står der. Her har du koret. Her er flygelet. Prekestol. Harpe til 'Ceremony of Carols'. Det tenker jeg er et cembalo. Så det er sånn som programkonsulenten skal lage, da. Programheftet. Det lages gjerne ferdig i uka før konserten. Tar utgangspunkt i regiplan og har med Vi kan jo se her hva som står i heftet. Ja, det står hva som skal være med. Både komponist og verk. Og det kan ha et velkomstord der det sies noe om bakgrunnen for konserten, arbeidet mot konserten og programmets innhold. Midtsidene passer godt til oppsettet og programrekkefølgen. Og så noe Ja, på siste side i programmet bør den nevne alle som har vært delaktig i konsert, og de som fortjener en takk. Eller så kan det også stå når neste konsert er. F.eks. kafékonserten eller kammerkonserten eller hva som kan stå på baksida. Sånn at det også fungerer som reklame for neste konsert. Så er det noe som er glemt i kompendiet, men det er lurt å ha med, nemlig en øvingsplan for konsertdagene. F.eks. på torsdag og fredag 15. og 16. desember så bør det være en detaljert øvingsplan på hva som skal skje når. Sånn at de som skal øve, ikke vet at de har et tidspunkt å forholde seg til når de skal komme med buss til Ullern kirke og øve. Og når koret skal inn osv. Og den bør trykkes opp og henges opp mange steder. Det holder som en del stikkord for programkonsulenten. Bør for øvrig lese kompendiet, ikke sant? Men alle skal kunne noe om dette.